Direkte sending fra Sjøbad i Moss. Foreløpig så er det oppryggingsfasen. Det er kun svaner, Lars Petter og Nils Jørgen. Nede der, han. Får dere i teltet. Jeg måtte se. Er det du da? Ja. Takk skal du ha.
Hei. Der han, der han. Så godt han det. Tredje gangen, det sier Lisa som står oppe med boblejakke og fryser. Cause I got sunshine.